Poeten som våger å velge sin fane, han er visstnok ikke en riktig poet. Poeten skal bare ha lov til å ane hva andre med knusende sikkerhet vet. Og helst bør han skjule sin mulige viden i drømmerik døs under tidenes gang. Av dette mysterium spirer det siden en klassisk og virkelig dikter av rang. Men pytt, la da heller den glorie fare. Til det har min kunst så uendelig råd. Min fan er valgt. Kom, poeter, se bare hvor fanen er knittrende rød i hvert råd.